to karene som stod og pratet sammen, og så plutselig så spørte han ene, «Hva har du hvis du har steiner I nyra?» «Ja, da har jeg jo nyrestein, da», sa han andre. «Ja, det riktig. Men hva har du hvis du har steiner I gallen?» «Jo, da har jeg jo gallestein, da». «Ja, det også riktig. Men du, hva har du hvis du har steiner på haka?» «Nei, det jeg litt usikker på», svarte han andre. «Ja, men det skal jeg fortelle deg. Da har du kjeften full av pikk.»